Hallo. Nå er vi direkte inne. Er det ikke det man sier når man er sånn her nyhetsopplesninger? Da? Vi er direkte inne fra Sortland. Jeg har plassert meg ute. Jeg tenkte at jeg skulle gjøre et forsøk på det. Jeg håper lyden er så noenlunde bra, og jeg håper du kan gi en tilbakemelding på det. Fordi innimellom kommer det en vindkule, og så tenker jeg, oi, det er så kjedelig å høre på når det bare blåser i en mikrofon. Så hvis det er noe som er veldig ille med lyden, så håper jeg dere gir beskjed. Og her ser jeg at dere er fremme. Vi ankom Sortland for ikke så veldig lenge siden. Og så har jeg fått lov å hive meg herlig grillmat på en herlig terrasse. Og så stakk jeg av med bilen og har plassert meg nede i fjæra. Og for dere som er fra området, dere kjenner kanskje igjen det jeg har bak meg. Jeg har jo da, hvis det er faktisk to hurtigruter som er ligger inne ved kai nå. Og det er nydelig vær. Det er litt kaldt, så jeg har på meg jakke. Men det er kjempekoselig. Det er snøhvite fjell. Og, ja, og som dere hører, så er trafikken den er her, så jeg håper det går greit. Gi meg gjerne som sagt en tilbakemelding i forhold til hvis lyden er ekstra vanskelig, så skal jeg prøve å ta mikrofonen litt nærmere. Hallo, hallo. Jeg ser noen som sier hei her og diverse. Jeg prøvde ikke at det ikke skulle være gjenskinn i skjermen, da. Ja. Motorsykler, de bråker godt. Ja, det er godt de kjører fort, altså de kjører fort forbi. Jeg har jo da vært her oppe nå siden tirsdag. Og på tirsdag så traff jeg så mye flotte folk. Takk Bjørn Robert for at du sier ifra når det gjelder lyden. Og har møtt så mye herlige mennesker. Vi møttes i en stue og bare spiste noe godt og pratet sammen. Og pratet jo om det vi er mest opptatt av selvfølgelig, det er jo Jesus. Men sånn herlig å bare være sammen og være samlet i et hjem. Før så var det liksom så, ja det gjør vi jo alltid og sånn. Og så kanskje, men nå du ser verdien av det å møtes da. Det er skikkelig, ja, vi hører trafikken godt. Ja, beklager, den får jeg ikke gjort noe med. Jeg fikk liksom ikke klatret opp på fjellet her, sånn som du gjør, vet du. Men ok. Men det som... Så har jeg da videre vært på Finnsnes, og det var utrolig herlig. Og hvis ikke du vet hvor det er, så bør du slå på et kart. Og så har jeg da vært ute på en øy og undervist litt, og treffet enda flere folk, og... Det er noe med det der med å møtes. Det er noe med det å være sammen. Det er noe med det å se ansikter. For streaming er jo kjempegøy, og det er jo morsomt å se at jeg får lov å snakke med så mange av dere. Eller snakke med dere. Jeg snakker jo... Jeg ser jo noen ansikter, og dere kommenterer, og jeg synes det er så utrolig artig da, å ha, liksom, ha denne muligheten. Men det slår ikke det å møtes, altså. Så i dag så har jeg forberedt meg. Jeg skal da... ha møte her på Salem, Sortland, klokka 5. Og alt er jo tilrettelagt da, i forhold til lover og regler, men det er fullt mulig å ha møter med avstand. Vi trenger jo ikke å sitte på fanget til hverandre til enhver tid. Og normal fornuft så kan vi ha møter. Det er mange som har mye møter for tida. Man blir veldig kreativ da. Vi ser, solbrillene de blåser av. Ja, jeg tenkte, hva skal man dele i dag? For at i hodet mitt så er jo mye av det som jeg egentlig har tenkt å preke om etterpå. Og det har ikke jeg tenkt å fortelle om akkurat her. Og så tenker man, ja, man bør nå ha noe fornuftig å si. Man bør ha et dyp bibelvers eller et eller annet sånt noe greier. Ja, som sagt, disse rundene så er jo sånn, jeg deler litt hva jeg tenker på, hva jeg er opptatt av, ikke sant? Så der ja. Ja, jeg har Nord-Norge på hjertet. Jeg har hele landet på hjertet, men det er visst veldig... populært at jeg har Nord-Norge på hjertet. Jeg tror jeg egentlig kanskje på et vis det har flyttet inn i hjertet mitt. Så, og det er jeg tror det har med veldig mye ikke bare det at det er vakkert her oppe at det er flotte folk, men det har noe med det at Gud faktisk elsker denne landsdelen, og det ligger i hjertet mitt, og han elsker hele landet vårt. Og det er hele vår utrolige, flotte nasjon Norge. Uansett hvor du er, så jeg skal jo reise flere steder. Jeg har fått lov å være i Mosjøen,
flere andre steder langs, både langs kysten og innlands oppimellom. Som, altså det, jeg tenker nå denne sommeren her, sånn, så folk er oppfordret til å reise på ferie i Norge. De kommer til å oppdage noen perler, garantert, rett og slett. Ja, for det som har kommet inn etterpå, jeg er da nå på Sortland. Og bak meg så ser dere litt av Sortland, litt av fjellene, litt av sånne ting. Jeg tenkte jeg skulle gi dere litt utsikt denne gangen, ikke bare se utsikten til kontoret mitt. Så, men jeg skal ikke snakke så lenge da, men glad dere er på selv om det er et annet klokkeslett. Veldig, veldig koselig. Dette er jo sånn siste prekendagen, så jeg flyr hjem i morgen. Men livet er spennende. Men det jeg har lyst til å snakke om da, egentlig er det at Gud sier hele tiden at jeg sier jeg gjør noe nytt. Sier jeg gjør noe nytt, og dette her har vært snakket om og vært gjentatt, og vanligvis så sier vi det gjerne i januar, og så sier vi det gjerne i noen sånne andre små settinger, men akkurat for den tiden her så er det sånn at, hallo Mari, er det det at, følger vi egentlig med i tida? Følger vi egentlig med i det nye som foregår rundt oss, sånn som nå er det vår? Vi er på forskjellige stadier rundt omkring i landet, og det er sånn, sånn som her når jeg kom hit nå, så var det sånn, ja, se Hviteveisen. Og på Østlandet har jo Hviteveisen vært et teppe kjempelenge. Så er det sånn, hadde jeg oppdaget Hviteveisen, siden jeg har tenkt at den så jeg jo for en del uker siden, hadde jeg oppdaget nå, hvis ikke noen gjorde meg oppmerksom på det, at se det spirer og gror her vi er nå, og her er det vår, det grønnes, det er spirer, og det er sånn, legge merke til det da. Og dette bibelverset, det handler jo om liksom ikke bare det at liksom se jeg gjør noe nytt, men det er legg merke til det, stopp opp og se. Og jeg har brukt mye av den tida som vi har hatt nå, jeg pleier jo stort sett å elske å lære nye ting, men jeg har brukt enda mer tid på å lære meg nye ting. Og så har jeg hengt meg litt fascinert av forskjellige ord. Og en av disse ordene, det er, jeg sitter på en stein, vet du det. Det er ikke mye polstring her, skal vi si. Men i hvert fall, det er et ord, og det snakket jeg om litt sånn tidlig i uka når jeg kom opp her til Nord, så var det dette her et ord som heter paradigme, og paradigmeskifte. Og så tenker jeg, ja, må jeg lære et nytt ord nå da? Vet du, det er faktisk, altså tenker på de som, jeg håper å si fornærme noen av dere, dere som ikke har så godt ordforråd, dere pleier å bytte det ut med noen ganske stygge gloser. Det er bare et tegn på dårlig ordforråd. Lær deg noen nye ord. Kan du få lære deg et nytt ord hver gang du slår deg på tåa, så kan du rope paradigmeskifte. Det tenker jeg nok vil vekke oppsikt. Jeg synes jeg ser det. Det du slår hammeren på fingeren, og så roper du ut bare paradigmeskifte! Altså, eller et eller annet nytt ord du har lært. Så er det sånn, ja, hva er et paradigmeskifte? Mange av dere kanskje vet det. Men jeg visste det ikke, men jeg oppdaget dette nye ordet da, som dukket opp, og så tenkte jeg, ja, enten kan man jo bare tenke, ja, det var jo noe nytt, eller så var det, dette har jeg lyst til å utforske. Så jeg ble så fascinert av det, og så tenkte jeg, hva er det for noe? Jo, jeg tror det er det vi også er i nå. Jeg tror det er det vi er i faser av livet, så er vi i et sånt skifte. Og dette skiftet da, som handler om, som jeg skal snakke om, jeg skal prøve å forklare da, hvis jeg klarer å forklare det. Det finnes en del sånne definisjoner på Wikipedia og rundt forskjellige, men sånn som jeg ser det er det at når du har en serie med fakta, beviselige fakta, og alle disse faktaene, når du legger dem i sammen, så produserer de en ny fakta, en ny virkelighet. Og det synes jeg er noe spennende, fordi at det, ikke sant, Vi tenker at vi kan alt, og vet alt, og har forstått alt. Vi har så sterke meninger om ting. For eksempel, jeg selv hadde veldig sterke meninger om at Bibelen, den var skrevet av mennesker, og var bare en sammensurium for å undertrykke mennesker, og den var rett og slett menneskeskapt, og totalt et regelverk som ingen kunne klare å håndtere. Det var min oppfatning av det jeg oppfattet som fakta. Og så begynte jeg å studere og begynte å kikke litt på dette her da, når jeg endelig fant ut at, oi, jeg tror faktisk at Bibelen er sann. Og da endret min oppfatning av hva fakta var. Det endret seg dramatisk.
Og det kan jeg kalle for et paradigmeskifte, for eksempel. Så som for eksempel de fleste mennesker som, når det gjelder Bibelen, de fleste mennesker har, som ikke tror på Jesus da, og har han som frelser og herre, de tror ikke at Bibelen er en troverdig kilde. Du kan sitere bibelvers opp og ned og i mente til en som ikke tror på Jesus, ikke tror på Bibelen. Og den vil bare si at det der er oppspinn, det er en fantasibok, det er et religiøst visvass av et oppkok. Den anser ikke Bibelen som en troverdig kilde. Men når de da får fakta, når de da oppdager at oi, det som er her inne, det er 66 bøker, ikke sant? Fakta. Det er et bibliotek med historisk nedtegnet materiell, fakta. Det er også dype, både filosofiske ting der inne, det er øyenvitneerklæringer der inne, det er forskjellige utfall av rettssaker der inne, det er alt mulig rart, og det er ting som kan forsvares arkeologisk og vitenskapelig og historisk. Ergo, fakta gjør at du må gjøre noe med disse faktaene, og når du legger dem sammen i samme boks, så vil du se, da vil du faktisk finne ut at summen av alle disse faktaene skaper et nytt faktum i ditt liv, at oi, det jeg tenkte, ja det var bra det, men det er noe mer. Så jeg har hektet meg opp i dette utrolige ordet, et paradigmeskifte. Paradigmeskifte kan jo selvfølgelig være andre ting, det kan jo være det at du har hatt en oppfatning av deg selv. Kanskje du har tenkt at din virkelighet og din sannhet og ditt fakta er at du er dum, du er ubrukelig, det nytter ikke. Kanskje du tenker at du har fått en sykdom som er uhelbredelig. Det er dine fakta, det har du fått av legen. Kanskje dine fakta omhandler en del ting, og så plutselig, så når du ser på den, så ser du det at ja, men fakta er at Jesus helbreder. Hvis det er et faktum, så gjør jo det at de andre faktaene bare gjør at du bare strekker deg enda lengre. Nå ble det veldig baklengs og innviklet og alt mulig, så jeg skal rote meg ut, jeg skal rygge pent ut av det ordet der. Men det har noe med det at når, altså man tenker gjerne at tro handler om liksom at du bare tror på et eller annet sånn sånn som du ikke kan ta tak i, gjennom sånne teorier eller et eller annet svevende greier som flakser forbi, men tro er også... Når man tror, så oppdager man faktisk at det finnes fakta som understreker og rett og slett forsterker det vi tror på. Da. Og da tenker jeg at hvis man virkelig er villig til å granske fakta, så bør man ta konsekvensene av det. Jeg graver rundt i Bibelen da, og jeg finner jo mye rart der, og det er stadig, så plutselig så finner jeg liksom et sånt ord. Og så tenker jeg, dette ordet skjønner jeg ikke. Så når jeg var ny, så var det mye sånn der at det liksom, det var et sånt språk med ord som jeg ikke kunne forstå, av noe som jeg sa, sånn for eksempel, at vi hadde forlikelsens tjeneste, det finnes jo ikke, det språket finnes jo ikke normale, på en måte utenfor det religiøse skiktet. Det var jo helt for meg, jeg skjønte ikke. Og så var det liksom dette her med at for eksempel vi skulle gi et offer da, når vi skulle gi en pengegave, jeg skjønte ikke hva var det for noe. Men så har det noe med det at etter hvert så lærer du, ikke sant? Etter hvert så forstår du at, oi, er det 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 betyr? Jaha, og så tar du stilling til det på den måten der, sant? Og kan du si, når man, fakta er ikke nødvendigvis våre påstander. Det er noe med å legge ting ned og se på det og si at ja. Og så har du noe med det at visse fakta kan ikke bevises annet enn at du bare vet at du vet at du vet at du vet, og for deg er et faktum. Men du må tillate andre å faktisk komme til den konklusjonen og være på en reise til tro selv, da. For det står noe om at tro er full visshet om det som håpes, og så videre. Men tro er full visshet, og hvis en ting er full visshet for deg, så er det fakta. Andre ord som jeg liksom har kikket på i det siste er, fordi at altså når du snakker om Bibelen, da, jeg er litt bibelfrik og litt sånn, så snublet jeg over et ord som heter remes.
altså R-E-M-E-Z. Og dette ordet remes, det var, det er da en måte som noe formidles på, som kalles for remes. Og mye av det som vi leser om i Nytestamentet særlig og sånn, det forutsetter at du har noe bakgrunnskunnskap. Og så tar det refererer til da, hvis du kan si remes er at du refererer til en kunnskap som du antar at folk har. For eksempel hvis du sier til en kristen, ja du vet den bortkomne sønn vet du. Og da vil en kristen javnt si, å ja det er jo Lukas 15 ja, om han som hadde rotet seg bort ifra Gud og kom tilbake igjen. Men hvis du møter en eller annen på kjøpesenteret, og du står i en kø for å kjøpe brød eller et eller annet, og du begynner å snakke, ja, sier til han, ja, du vet, han der fortapte sønn, vet du, den har jo ingen referanser. Så du må jo gå ut ifra at folk faktisk har innsikt i noe før du på en måte bare kaster dem ut i neste setning. Da. Så da vil jo det være normalt at vi faktisk forklarer hva er det vi mener. Men ordet remes, er litt sånn som Bibelen har skrivet, sånn som for eksempel når du leser for eksempel Lukas evangelium, så er jo legen Lukas som skriver det, og han skriver med den forutsetningen at du faktisk har hørt om disse tingene, vet litt om disse tingene, og at du faktisk har en historie og en bakgrunn. Jeg har akkurat gjort et lite forsøk til å ta et lite glimt inn i Johannes åpenbaring, den siste boka i Bibelen. Og det er også skrevet på den måten, det er sånn at det tenkes at forfatteren, Johannes, han antar at du vet hva som foregår i den samtiden som er. For eksempel nå senere da, når vi skal snakke om det som skjedde i år 2020, når viruset kom, når pandemien kom. Da står vel antageligvis det i historiebøkene, og de fleste vil huske det, ikke sant? De vil huske at dette skjedde. Og da, når vi refererer til det, så er det jo sånn, ja, du husker jo dette her, dette covid-19. Da trenger jo ikke alle å forklare, da, for da ligger det i grunnkunnskapen, og så kan man fortsette å fortelle. Så det er liksom, se, jeg gjør noe nytt. Er vi villige til å ta inn ny kunnskap og ny informasjon, eller er vi bare så, sitter vi så fast i våre egne meninger og tanker og erfaringer og oppfatninger, om hvordan alt var bedre før, og dette gjorde jeg den gangen, så da skal det funke nå. Er vi villige til å lære noe nytt? Er vi villige til å lære noen nye ord? Noen nye måter å tenke på? Noen nye måter å erfare tro på? Erfare Gud på? Det er sånn, kanskje du sitter der kristen og aldri våget deg på å tro at du kan be for syke? Ja, men så sier Jesus at jeg gjør noe nytt. Er du villig til å være med på det? Ja, nei, det tør jeg ikke, for det har jeg aldri gjort før. Ja, kanskje det er på tide å gjøre det. Og så vil du oppdage kanskje at din oppfatning av at dette kan jeg ikke, vil plutselig være sånn at dette kan jeg ikke, men Jesus hjelper meg. Og da har du kommet langt. Så jeg har så lyst til å bare inspirere deg, ikke sant? Mye av disse her sendingene mine, det er oppmuntring, formaning og trøst. Det er liksom de ordene jeg prøver å putte på. Og det er sånn, jeg har så lyst til å oppmuntre deg til å gjøre noe nytt, lære noe nytt, utforske noe nytt, gå ut av disse tingene som du kanskje har satt deg fast i, og strekke deg ut for å se mer, være litt nysgjerrig, være litt på en måte trekket til sist gardina, og se at, vet du hva, Gud har mye mer. Så jeg hadde jo den oppfatningen at liksom alle disse religiøse, at det handlet om religiøse øvelser, du måtte slutte med det og begynne med det. Og det var min oppfatning av verden. Og du verden, men når jeg da oppdaget at dette livet med Gud, med Jesus, med den hellige ånd, det var jo et liv som jeg ikke ante eksisterte. Jeg husker det var liksom en som sa til meg det var da lenge etterpå, så sier jeg at ja, men hvorfor er det ingen som forteller at det faktisk er sånn å være en kristen? For hennes oppfatning var jo det at hun hadde bare sittet på en hard kirkebenk og følt seg tvinget til å gå i kjerka ved forskjellige anledninger. Du får ikke noe inntrykk av Gud gjennom det. Så
hun var jo så overrasket da, når jeg plutselig kom til det at hennes fakta, hennes erfaringer, det kunne faktisk legges litt på hylla for å oppleve og erfare noe mer da. Og da fikk jeg et møte med Jesus, som slo livet hennes inn i en helt annen bane, som gjorde at altså, hun opplevde helbredelser, altså hun ble helbredet selv, i kroppen, i psyken, i forskjellige ting. Og så hun opplevde at livet hennes forandret seg, dette paradigmeskiftet fra at en ting var hennes virkelighet, ups, en humle, en ting var hennes virkelighet, og så endret det seg til at det plutselig er virkeligheten hennes mye rikere, mye større, mye utvidet. Det har ikke, ja men humle, du skal ikke være med på skjermen, du. Sånn er å filme ute, kan du si. Jeg tror denne humla synes at jeg var veldig interessant, ellers så var det dere. Det er koselig å høre humla suse. Det finnes så mye nytt å utforske, så mye nytt å erfare, så mye nytt. Og liksom, se, jeg gjør noe nytt, sier Gud. Skal dere ikke se det, skal dere ikke merke det, det spirer allerede. Skal vi være med på det? Og så kommer da, nå kommer da min lille uttrykk for frustrasjon. Jeg ser at Gud er i ferd med å gjøre noe nytt iblant sitt folk, men også iblant de menneskene som kanskje har ikke tenkt på Gud, de har ikke tenkt på Jesus, de har ikke tenkt på tro, de har kanskje satt sin lit til andre forskjellige ting og tang, og så begynner de å se at dette jeg har stått i, dette jeg har trodd på, det er jo bare som, det bare raser sammen. Det raser sammen fordi at jeg har bygd livet mitt på noe som ikke holder. Og så tenker jeg at hvor skal vi være henne, vi kristne da? Skal vi fortsatt gjemme oss inne på bedehuset og vente på at folk skal komme inn? Skal vi gjøre det? Eller kan vi på en måte tenke det at fakta er det at det er mennesker der ute som faktisk har lyst til å snakke med oss? Som har lyst til å stille noen spørsmål, som har lyst til å spørre, hvorfor har dere sånn fred når det er kaos? Hva er det dere tror på? Hvilken Gud er det du har som gjør at dette, at du ikke blir urolig og ikke blir bekymret? Hva er det med det livet du lever som gjør at du kan ha glede og fred midt i en pandemi? Og da kan du være der, ikke sant, hvor folk er. Altså det er forskjell på isolasjon og isolasjon. Du trenger ikke å isolere deg fra å snakke om Jesus. Og det som er nå, jeg ser jo det, vi nærmer oss i sommeren. Og veldig mange stevner og sånn, det er jo nedlagt og stengt og alt det her. Og det betyr at da har vi faktisk muligheten til å gjøre noe nytt. Da har vi muligheten til å gjøre noe nytt og spennende. Da har vi muligheten til å faktisk være utenfor vår komfortzone og ikke... Ja, hvis du er en av de som reiser på stevner, Gud velsigne deg. Men hvor mange stevner skal du ha da, før livet endres? Hvor mange flere forkynnelser skal du ha, før livet forvandles for de som er rundt deg? Hvor mye inspirerende taler er det man skal ha uten å se en eneste forandring? Kanskje Gud sier at, vet du hva, bli med på det nye jeg gjør. Ja, det var flott det du holdt på med, men bli med på det jeg holder på med nå. Og så tenker vi, skal vi ha kampanjer og ting og tang. Men Gud sier, nei, vet du hva, se, gjør noe nytt. Og så er det sånn, ok, da er det greit å stoppe opp og si, ok, de tingene vi hadde før, ja, de funket helt sikkert. Det var sikkert kjempebra. Men fakta er at Gud faktisk driver og gjør noe nytt. Og kanskje vi bør henge oss på. Han holder på med det hele tiden. Du ser på naturen, du ser hvordan blomster, de er frø, de vokser til, de er vakre, og så dør de, og så blir de i jorda igjen, og så kommer det nytt, ikke sant? Alt sammen, det skjer jo nytt hele tiden, og så sitter vi der og tenker, nei, jeg skal ha det sånn som jeg alltid har hatt det. Det er ikke normalt at ikke ting endrer seg. Det som er normalt, det som er uforandelig, er det at allting forandres. Så vi er nok i en sånn bit hvor alle protesterer på det at ting endrer seg. Men vi kan risikere det nå, folkens, at vi er nødt til å være mer der hvor folk er enn noensinne. Ikke for å evangelisere, men faktisk for å være det
den trygge havna, den personen som man kan snakke med når ting røft og vanskelig, den personen som man kan forholde seg til når livet kanskje ikke går helt på stell, den personen som ikke alltid bare nødt til å preke, men kanskje kan ta deg med på fisketur, liksom. Den personen som kan ta deg med ut på en kopp kaffe, den personen kan vi ikke være litt, gjøre som Gud og bli mennesker. Og så vil de merke på måten vi lever, og så vil de spørre, hvordan kan jeg få det du har? For de spør om det etter hvert. Og så blir det i deres liv et skifte. Det blir annerledes, det blir formbart. For vet du, vi vet ikke noe om morgendagen. Vi gjør ikke det. Vi tror vi vet det, og vi prøver å forberede oss på den, men vi kan ikke det. Vi vet ikke når vi treffes av både glede og sorg. Det vet vi ikke. Og veldig mange ganger så er det plutselig man tenker, kanskje du er der og tenker at, vet du hva, at nå hadde jeg planlagt det, og livet skulle bli så bra, og vi skulle ha det, og så plutselig så har du blitt rammet av en eller annen sykdom, eller en tragedie i familien, det var ikke det du hadde planlagt. Og hva gjør du nå da? Så ser du det da som et nederlag, eller ser du dette som et, oi, nå er jeg spent, Gud, hvordan du har tenkt å bruke denne muligheten her til å endre både meg og de rundt meg, sånn at vi kan få lov til å kjenne deg bedre og se hvordan du gjør mirakler i livet vårt. Ja, jeg tenker høyt. Jeg ser at jeg skulle sikkert hatt liksom lange utlegninger og ting og tang, men hvis du lurer på, hvis du vil høre noe av det jeg pleier å preke i en menighet, så gå inn på hjemmesiden min og se der. Jeg har en hjemmeside som heter solfridjepsen.no, Walking with Jesus. Og der står det litt om meg, hvem jeg er, hvor jeg bor hen, og litt sånn forskjellige ting og tang. Og det er lenge siden jeg har skrevet reisebrev, men det ligger en del sånne reisebrev fra noen reiser. Der ligger det bilder og ting og tang, og der ligger også på undervisning, så ligger det faktisk også en del YouTube-videoer av varierende kvalitet, beklager det, men det er nok til at du kan få med deg litt mer hvis du vil ha litt mer som ikke er så overfladisk som det som jeg gjør her. Da. Men så som sagt, jeg er på reise fysisk, men jeg tror nok jeg er på en reise åndelig også. Jeg håper du også er det. Jeg er på en reise hvor jeg tenker at mine absolutter, ting som jeg mente før, kanskje bør legges innenfor Jesus, hvor jeg kan si at, vet du hva, at ja, vi forstår stykkevis og delt, pleier vi å si som kristne. Og det gjør vi. Og jeg har lyst til å skjønne mer. Og når jeg får mer informasjon, så kan det hende at det jeg snakket om og prekte om for 5 år siden, 10 år siden, ja, da visste jeg litt. Og kanskje jeg nå må gå tilbake og si at det jeg visste da, når jeg har fått mer informasjon, så må jeg kanskje justeres. Og sånn er vi hele veien. Betyr det at jeg har tenkt å endre teologi eller noen ting? Nei. Jeg tror jeg kommer til å snakke om Jesus enda mer. Jeg tror jeg kommer til å snakke om Gud enda mer, om Hellig Ånd enda mer. Jeg tror jeg kommer til, fordi at han blir større for hjertet for hver eneste dag, for hver eneste gang jeg utforsker. Og, altså, hvordan skal man utforske universet, for eksempel? Vi tenker at det vi ser her fra stjerner, det er universet. Nei, hvis du reiser ut der, så ser du det er mer, og det er mer, og det er mer, og det er mer. Og sånn er det med Gud, og vi kan ikke utforske han med vårt lille, det lille vi kan. Og så tenker vi at vi har skjønt alt. Vi har jo ikke det. Vi har ikke skjønt noen ting omtrent, altså bare en brøkdel av universet. Og så tenk på hvor mye mer det er. Og da så jeg har lyst til sånn der, sparke deg vennlig i rumpa til å gå ut og lære noe nytt. Om du lærer deg noen nye ord da, eller om du lærer deg... Du kan lære deg, den bråka den, du kan lære deg et nytt, altså hvorfor ikke hvis du sitter hjemme, ta et kurs, lær deg spansk, eller så altså, gjør noe med alle de, den tiden du har, ikke bare tenk, ja nå skal jeg ha ferie, vet du hva, dra et ferie lenge nok, trenger ikke å ha ferie nå i sommer, nå kan du, altså noen har jo jobbet da, men jeg tenker stort sett kirkefolk og ting og tang, vet du, vi har fått en velfortjent pause, hvor vi har kunnet trykke på restart-knappen, og nå, nå kan vi ikke trykke på feil knapp, ikke på pauseknappen, men vi må bare sette på full speed fremover. Fordi at nå er det så mange som virkelig trenger at vi er til stede.
Og hvis det er så at du har tenkt å ta ferie og så videre sånn, så gi folk litt kontaktinformasjon da. Ikke ta ferie fra Jesus da. Ikke ta ferie fra å være en hyrde, å være et medmenneske, å være en som folk kan kontakte hvis de trenger å høre evangeliet. Vinteren kommer tidsnok, da burer vi oss inne likevel. Så min utfordring til deg, lær noe nytt. Ta kontakt med meg hvis du har lært deg et nytt ord, og forklar meg hva det betyr, så jeg lærer det også. Ta kontakt hvis du på en måte kjenner at du har lyst til å stille noen spørsmål, du har lyst til å utforske dette med Gud mye mer. Hvis du tenker at kanskje jeg har hatt en feil oppfatning av kristentroen, kristenlivet. Kanskje jeg har hatt en feil oppfatning av religion og av mennesker som går med Gud. Ja, jeg er her. Du må gjerne ta kontakt med meg. Om jeg har noen gode svar, det vet jeg ikke, men vi kan finne dem sammen. Nå tenkte jeg skulle ta og avslutte, for at jeg skal preke 5 på Salem Sortland. Og jeg gleder meg skikkelig til det. Og det er litt sånn førstemann til mølla der, det er ikke plass til alle, så vi har jo fra myndighetene en maks 50. Men jeg gleder meg til å se de menneskene som er der. Og jeg gleder meg til å dele det som Gud har lagt meg på hjertet for det. Og det var enda et ord som jeg fant, som stoppet meg, som har trigget meg over i det at jo, jeg har lyst til å lære mer, jeg har lyst til å se mer, og jeg har lyst til å ta dere med på den reisa. Så tusen takk for at du fulgte med. Tusen takk for at du bare hang på her midt i trafikk og med alt det som bråker rundt meg. Det er ikke så lett å... Jeg kunne jo selvfølgelig, hvis jeg hadde planlagt litt, så kunne jeg nok ha finnet et bedre sted å være. Men jeg tenkte du skulle få litt utsikt for dette som er bak meg. Hurtigruta, Blåbyen, Sortland. Og du får liksom se litt av fjellene her. Og virkelig, det er utrolig vakkert her. Jeg har vært her siden 2010. Det blir liksom, det drar deg tilbake, og hvis ikke du noensinne har oppdaget noen av områdene her, så leik turister disse områdene her, det tror jeg er det beste du kan gjøre. Så nå skal jeg avslutte, nå kommer det noen som skal lufte hunden sin her, så da tenker jeg, jeg bare avslutter ganske enkelt her, for det er humler, og det er fluer, og det er det ene og det andre. Men Gud velsigne deg rikelig, og så forhåpentligvis så ses vi på onsdag, da streamer jeg hjemmefra. Gud velsigne deg, så snakkes vi helt plutselig. Ha det!